Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. I dag så skal jeg se på Instagram tutorials, eller sånne hacks som de har på Instagram. Det er en spesiell hack som jeg hang meg skikkelig opp i, for jeg bare, er det her mulig? Jeg vet ikke om det kan gå i gang. Jeg vet ikke om ting på Instagram liksom er redigert, eller om det er ting som bare er juks. Jeg skal i hvert fall teste i dag, og det her går ut på my hair. Fordi jeg så en ting som du trenger en sånn her ting til. Altså en flaske. Jeg burde kanskje tørke den litt, men det er en flaske med et hull. Jeg har da skjært et hull her, og hull på toppen. Og så skal jeg putte håret mitt nedi her. Jeg skal vise dere en tutorial. Ok, så hvis du ser her, her putter hun håret ned i en flaske. Sånn ja, hårføner inn. Og så begynner den å snurre rundt og rundt og rundt og rundt. Så står det sånn her litt av stund. Åh, det ser veldig floket ut. Og så blir det en krølle. Det er så sykt, og jeg bare, dette vil jeg prøve. Så jeg har en føner her. Ja, jeg hadde til og med et sånt munnstykke som hun har, som nesten får plass inn i her. Jeg prøver i hvert fall. Altså, det verste som kan skje er jo at det blir en svær floke, tenker nå jeg. Hvis det her går da, så tenker jeg at det er jo en veldig sånn skånsom, fin ting å gjøre med håret. Men da setter jeg bort resten. Og så det ut som at hun liksom stappa håret sitt inni litt sånn godt. Herregud! Ok, skal jeg bare prøve med en gang? Det så ikke så vanskelig ut. Bøy. Ok, jeg tror vi skal gjøre det litt lenger. Akkurat nå så fikk jeg faktisk litt av den trua på at det her kan funke. Kanskje jeg må ha litt høyere opp. Jeg ble litt varm på øret bare. Åh, nå flyr det ut! Se! Oi, nei. Ok, vi prøver en gang til. Kanskje jeg må ha litt mer hår oppi der. Ja, jeg tar litt mer hår oppi der, jeg. Nå deler jeg bare håret mitt generelt i to. Musefletter! Nå ser jeg som hun der Emma i Spice Girls. Ok, nå skal jeg putte hele det håret her oppi her. Sånn! Tung. Jeg lurer på om det var litt saft igjen i den flaska. Liten sånn vipp får vi jo. Jeg skjønner ikke hvorfor hun fikk det så sykt bra til. Ok. Ja. Sånn ja. Ja, altså hun holder ikke på så veldig lenge altså. Det skal ikke være så vanskelig tydeligvis. Det er vel ikke akkurat sånn. Jo, den var ikke så gæren. Den var ikke så gæren, men den får liksom ikke messa hele håret. Jeg prøver å dele opp litt. Baki der. Ta med meg det her. Nå prøver vi igjen. Den blir kjempebra. Herregud, det blir krøller.
Hele håret mitt er egentlig litt bølgete nå. Skal jeg gjøre den siden her helt ferdig da? Oi! Nei, ja, det ble litt virvelvind-effekt. Åh, det ble litt flukte, ikke så veldig mye. Ja, det går bra. Her ser vi, her gikk første forsøk, ikke så veldig bra. Nå skal vi prøve å liksom, åja, jeg grer det litt ut da. Men hvis jeg gjør litt sånn, og så tar jeg hele håret og bare... Jeg synes egentlig det der var veldig gøy, ja. Jeg tror at hvis jeg hadde gjort det her sånn ordentlig, ordentlig, og liksom gått inn for det, og gått liksom passasje for passasje, altså litt og litt hår, her og der, så tror jeg egentlig det her kunne funket som bare det. Så da er det egentlig bare å ta en fønnflaske, eller en flaske du har hjemme, skjære et hull, putte den inn, og så komme ut med fresh blow dry. Man kan jo sikkert putte de inn i og tørke håret også, men jeg tror det er best på tørt hår, kanskje. Da fikk jeg i hvert fall testet en Instagram-tutorial-type ting. Hvis dere synes dette var gøy, og hvis dere vil at jeg skal teste ut flere sånne Instagram-tutorials, send meg gjerne videoene dere ser da. Hvis dere ser noe på Instagram eller noe, send meg det på DM på Instagram. Min Instagram står her, og er linket nede i infoboksen. Send det til meg så jeg kan se, så jeg kan prøve å teste. Nå har jeg blitt bitt av sånne der testebasil. Jeg elsker å fly rundt og teste ting nå. Men jeg vil si at akkurat det hacket her, får en tommel opp fra meg faktisk. For jeg tror at hvis man hadde prøvd, og gjort det, fått litt teken på det, så hadde det funket kjempebra. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Hvis dere likte videoen, gi det en tommel opp. Hvis dere har testet det her selv, del din erfaring nede i kommentarfeltet. Vi snakkes veldig snart igjen. Ha det!